man. Because where's Bella? Because this Bella's in that custom, but Bella's normal. Go ahead, normal. I've slept at that camp. Hello. It's gonna be like the Thomas. Hi. Okay. Jeg er høyere rang enn det Thomaset. Let's go. Let's come. Okay. Få se hvordan Fredrik klarer seg. Ah, jeg må bare turne keyboardet. Hvorfor tror du på den musikken? Fordi jeg ville det. Det er noen vi farer meg imot det. Ja. Litt. Hvor tenkte du på min vinn i går? Christian. Faen meg gæt! Men om jeg begynte runden... Nei, jeg skjønner. Jo, jeg er inne i en runde. Jeg sa bare at det lastet hos meg. Streamer Fredrik på Twitch nå. I got a PC, you know. Ok, jeg skal ta og se på... Der, ja. En som ser på. Let's go. Fuck off. Jeg prøver å gjøre noe her. Jeg dreper folk med pistol, og de bare sitter på. Ads, let's go. Ja, men du får ikke løse ads på starten. Let's go. Craig spons, Jebel. Nei, jeg sponsor Fortnite. Hvor du tror det er som Jebel? Hva skal skje? Jeg mener, det ser som en sånn fucking newbie sniper battle her, og bare pum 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 pum. Olav er ikke engang inn i runden. Nei, jeg skjønner hva som skjer da. Olav er så noob at han ikke kom seg inn i runden der i gang. Ok. Jeg må bare ta Jeg finner ingen folk. Jeg finner masse! Ja, just dit her, jeg så det. Oh my god, Fredrik, du drin! Unnskyld, siste gangen jeg kjørte... Du var en halv meter unna, men så... Fredrik, du tror at første gang jeg spiller i dag er en god unnskyldning, men det er virkelig ikke det. Første gang med CS jeg hadde i dag, så rounder jeg opp til 500 points, så gå og legg deg. Og jeg kom akkurat på nå at ikke faen om jeg skal være på samme lag med Fredrik. Søren. Nei, Fredrik. Headshot. Jeg ble dominator fordi... Olav, du har delay, så jeg har drept han. Ja, jeg vet allerede at du drept han, så liksom. Jeg sier bare nice, men ok, hvis du kjører, ok, ok. Kjører. Den er rasist. Hvis der hadde vært Irak, ok? Så hadde jeg drept. Jeg tror ikke den personen til å blande real life ting med CS. Yep. Real life? Ja, Irak! Ikke tre liv. Han der er dritt. Tenk på deg, ungen i Irak! No scope! Oh my god, jeg er tre liv, og jeg drepp to folk. Jeg vet ikke, fuck dette. Jeg så at du ble drept. Og han sliter å drepe meg, han fyren. Han har effa meg, fuck. Ah, det var deg! Jeg ble spawn-campa! Ah, fuck deg, Olav. Hæ? Det er ikke bare sånn. Hvordan traff jeg han i foten? Hvor er det med at alle er vann? Olav, watch out! Veder han akkurat deg. Ah, det var deg. Jeg er bare bedre enn deg. Åh, oi! Du, Ola, jeg er mer kills enn deg. Du suger! Fuck! Fy
Det suger! Jeg hadde en riff, la lille kønn, gå og legg deg, ikke tror du er noe. Fredrik er jo dritt! Nei, ikke da. Fredrik er dritt, så jeg er faktisk jævlig enig. Du, jeg spiller aldri. Hvorfor tok jeg så jævlig like til skorpa inn? Jeg så ikke hva noen som brettet han. Oh my god! Endelig et våben er like rett død. Hva var det nei for noen? Hatt når jeg prøver nei for noen, så blir de bare ganger på meg en gang. Nice shot. Åh. Nei. Åh, jeg tror det var Degola. Dere vet vel det. Fuck. Men Fredrik, nå står han med skaren sin. Jeg er AVP. Ja. Fredrik er ingen barn da. Det var det, Kristian. La oss gå. Jeg satt her oppe og rettet ned på en, av en fucking... Nei! Jeg må ikke skapa noen så jævlig. Olav, pass ryggen din. Fuck. Det blir ikke så Patrick når du står rett før meg. Det er ikke det jeg skyter på nå. Du ser Patrick. Jeg trodde det var deg, men så jeg liksom... Åh! Jeg nå skåper deg, men i foten! Cancer hit indifferent. Fredrik dør. Ja da. Jeg også. Jeg ble drept av en pistol for en eller annen måte. Ah, nei, så er det ikke deg. Det er han samme som drept meg, og han suger med strømme. Hvorfor skyld på meg med så dårlig hjemme? Det er Fredrik. Nei, det er sikkert en gade person. Jeg prøver ja. Han. Han suger. Jeg tror jeg begynte å sette ut på hjemme hans. Ok. Ah, jeg trodde det var Fredrik som stod på spawn, men eller nick av, eller? Oh my god. Jeg har ikke vært kult. Ja, jeg er poppish off denne runden. Ja, prøvd den meg faen, det går ikke. Men jeg vet jo hvem Olav er hele tiden, fordi han er på samme plass med hele tiden. Nei, jeg mover jo, vel. Ikke faen. Altid når jeg drept deg, så er du på samme plassen. Fucking staircase. No-scope. Det var ikke no-scope, det var en andre ting no-scope. Åh, gud! Dette folk suger! Jeg gjør med Fredrik, kan du bare matche den lenger enn meg? På vei da, hvis du terroristerne, eller counter-terroristerne, er bedre enn counterene. Om det er deg, Olav. Om du er en sniper-battle right now. Ja, det var deg. Du ble nøypa! Jeg vet, jeg prøvde å få kille på deg. Ja, oi! Jeg så det, du dør rett før jeg trinner på meg. Jeg prøver å treffe han ballene der i ballene. Wow, Olav, du er jævlig tøff, du. Very good shooting. Om det er freg med shotgun? Nei, det er det ikke. Nei, det er ikke. Jeg tar han. Hva? Han drepte dere samt... Åh, oh, wow. Jeg ble ikke sandwichet. Hva så gis du etter? Hvorfor går det ut med naked? Herregud, gud, altså ikke. Prøv å bruke main gun, men
Takk for den, og det var ikke. For hva er han? Ok, guys. Going in for Gauta. Nice shot. Kom an, Olav. Kom an, kom an. Se om du treffer. Åh, det kom en til for oss, Olav. Han var der allerede. Hurra! Du vet vel at huset drepte meg i spawna, og at jeg så faren rett i spawna. Åh, oh, wow. Alle går rundt med det, ja. Åh! Åh! Wow, det var et bra kill. God, jeg spåret inn for å drepe meg. What the fuck? Jeg skal ikke skjønne hva. Oi, så god du er. Det er unnskyld. Skjøt deg, Fredrik. Shot my friend. You shot your friend. Let's go. Åh, jeg gjør det, Fredrik. Let's go. Du suger. Åh. Her er Olav, hun. Du er mer bedre enn de andre dårlige, enn deg sender 0 kills. Fredo får en CS 20 kassa. Men er det bra? Hvorfor i helvete vet Fredrik en case når jeg var vann? Fordi jeg er... Jeg er lower rank, og jeg klarer mer. Yo, jeg er over begge dere! Let's go! Hæ? Fredrik, du snakker bullshit, bare så du vet det. Men jeg er lower rank dere. Hæ? Jeg... Unranked? Jeg er ingen rank! Ikke heller. Så... What? Ja? Så er du ikke engang i rang i Norge? Det må være. Okay. Skal bare se hvor Fredrik gjør det først. Ah, ok. Han er vel... Skal være terrorisering. Hei, Olav. Vi er på lag. Fuck deg. Ja, jeg gidder faen meg ikke. Jeg skal drepe Fred. Let's go! Vi har jo alle de våpenene som alle bruker på meg her, ja. Stemmer. Jeg er vant til å være terrorist, så å drepe terrorist er annerledes for meg. Oh, wow. Look, I'm fresh shit today, bro. Let's go, first blast! Åh, oh, satan, jeg må reload da. Haha, han prøvde å drape meg. Jeg skal gjøre rett og slett. Skal du ikke se her borte, bro? Å, jeg bare ganger. Wow, jeg får ingen kill som det er på. Åh, dere... Åh, wow! Jeg har skjøyt ikke bare på! Jeg er på andre plass, jeg er på andre plass. Åh, ja, jeg spår... Du, jeg spåner inn med... Hva skjer med at vi må spawne trin på andre? When me and my gang fall off, you better get to run around your ass. Du, jeg er på andre plass, så ser du ikke... Jeg bryr meg ikke, jeg er på tredje plass. Åh, jeg er på andre plass nå. Gå lightning, Fredrik. Fuck! Åh, hva er det så litt indifferent? Jeg tror det var Olav som døde, rett og slett. Jeg treffet en bot! Jeg ble headshotet! Min shotgun var en bot. Love my life. Cancer hit indifferent, bro. You do be hit indifferent, though. Yeah, you do. Oh, jeg ble faen min no-scoper. Jeg får ikke engang close aid. What? Jeg ble med tre kanter, bro. Det var to folk. Ja, tre kanter. Meg og... Enda trusik. Åh, oh, wow, der var en han! Det var meg, bro. Jeg vet ikke, jeg bare spawnet der. Hvordan må du spawne så jævlig nærmere landet? Fredrik, hvordan lager du på? Jeg er imot seg denne dere. Han er terrorist. Er Fredrik... Nei, Fredrik er counter. Er han? Ja. Åh, han er bare... Jeg visste vi skulle ta på denne runden. Hæ? Hvorfor? Jeg gjør jævlig mye flåker, ser du ikke det?
Du har 16 poeng over meg. Og det fordi jeg blir ganget på. Okay. Jeg har ikke hatt... Nå hadde jeg en fight. Så jeg faktisk hadde en mot en. What? Åh, oh, ja, jeg er skar. Nå er jeg skar. Ah! Det var nei for. Hvorfor skal dere med i går med skar? Hvorfor? Hvorfor skyter han der til Imi? Det der er Fred Olav. Ja, faen, jeg skyter. Hvorfor skyter meg? Den teammateen min bare drept. Du kan ikke drepe teammates, lille. Jeg vet det. Han bare skyter meg, bare. Hva er det annoying? Olav, hvor faen er du på leaderboardet? Jeg er... du er nederst. Haha, de bare går rett inn i siktet mitt, så drar jeg bare. Så du er camper, basically? Nei, jeg tror ikke at folk kommer. Så du er camper? Åh, hva for jævlig nærmere! Fuck deg, iPod! Åh, wow. Du prøvde å campe bak deg hjørnet, Olav. Nei, jeg kom akkurat, og så kommer du med en UMP i trinn min. Vi har jo ass. Ah, nei! Please, kom an! Jeg ble alltid ganget på. Rett etter meg drept noen. Nice. Så kommer den bak meg og bare sånn. Wow, jeg ble ganget. Jeg tror jeg så at jeg ble ganget. Hold on, ok, Fredrik. Jeg vil ikke gå rundt med en AK og bare topper deg i trinne. Jeg har faktisk en UMP. Men ja, jeg gjør det på alle nå. Det er jævlig en kult kille for det. Jeg kan ikke si at Fredrik bruker en sniper her i går. Ikke jeg heller. Kristoffer... Wow! Nei! Kristoffer faktisk ikke. Ikke en gang. Åh, fuck you, he went... Jeg går til shotgun. Kom og fire stykker bare samme gangen, bra! You better get to run, we on your ass. What the? Dude, det er litt vanskelig å leve med en shotgun i hodet ditt. Fy faen, jeg blir bare drept, drept. We make those! Åh, ja, det kom veldig bra. Åh, nei! Jeg skulle egentlig dabbe der. Ok, nå Olav switcher til rifler, så da går vi også. Og... Oh. You already know! Hvis du kommer på hva til du med? Åh, så blir jeg drept til deg. Hell yeah, you're... Wow. Jeg, oh my god, jeg drept noen, så kan du gjøre det bare meg! Det er ingen talent å gå rundt med en shotgun. Det er ingen talent å gå rundt med en shotgun. Det er bra det, Fredrik. Jeg klarer ikke. Fjerdeplass, gutta! Nei, treje faktisk. Femteplass, gutta! Jeg er treje, bare. Please, kom an! Jeg prøver bare å være en friendly neighborhood Spider-Man her. Ok, fuck deg. En friendly neighborhood Spider-Man? Åh, nå er jeg bra vann. Det er gett, men jeg er vann. Hei, Christian. Hva faen? Jeg var confused fordi en teammate av meg stod bak og skjøt meg. Åh, det var en bra flekk. Nå er jeg skadd! You see the knife kill? You see the knife kill? Hello, Russian. Jeg skal ikke snakke om så jævla wallbanger jeg ble. Fan. De kommer til meg med når jeg kan skap. Let's go! Low scope! Ingen kødder med meg når jeg kan skap, ok? Du var rett bak meg, bra! Å ja, Fredrik, Du er bare der med en skap! Åh!
klarer jeg faktisk å si det, men så har jeg dessverre ingen talent av å stå bak der. Men... Ah, noe kommer til venstre høyre for deg, Fredrik. Du, jeg er ikke alle på laget mitt her. Ah ja, ok, greit da. Du dør nå. Ja. Nå, men. Mister skaden med det, egentlig. Om dere er på random weapons? Nei. Er du på random weapons? Fuck off! Så. Det kommer noen som er i dag, bø. Vi bare gett på en random weapons. Fuck, det er Mario Kudo. Nå er en headshot, shotta headshot av meg med Deagle. Åh, wow. I'm the predator. I'm Mario, man. I'm the predator. Oh! Hallo! Oi. Sasquatch. What? Jeg liker det bare no-scope av Logel. Også bare kom det en annen som holdt i nesten på no-scope av henne. Ha, nå er shotgun. Shotgun på close range er jævlig, ja. Åh, når jeg er, får jeg ekstra poeng. Da får jeg poeng. Let's go! Double kill! Jeg går jævlig seit da. Når jeg er faktisk den verste gunen her, bro. Ola, du ble shredda! Hva filmen skjedde? Look how they massacred my boy! Nå må jeg bare gå rundt og rocka Desert Eagle, jeg, fordi... Ja, nei, oh. Tre plass! Let's go! That's what we're waiting for! Fredrik dying with the 40 times. Nei, Christian dying with the 40 times. Ja, du, det er mye mer nok, da. Bare sur fordi det var så dritdårlig denne orden. Åh, det skal... Skal vi spille Defuse her, vet du på? Du vet det tingene dere casen for, det går jo an å selge de fekte penger. Ja. Ja, men det er ikke mye. Nei, fortsatt. Hva er det dere går for? Det er antiterrorist. Jeg ble automatisk terrorist. Fuck deg, Fredrik. For carrier er laget. Jeg vil ikke spille musikken min. Nå vet jeg, det kommer noen. Hvor lang tid? What? Wow, han var allerede på freda som der. Når du spør inn, så var han på freda. Han kan drabbe meg, men jeg kan ikke drabbe han. Ja. Haha. Bare kjøk over bort den da. Sett det meg opp på kaffen. En for... En til meg. Hvor lang tid da, hva? Åh, ho ho! Sheesh, Olav! Olav! Fuck off! Jeg får ikke bytte gun! Der er man. Åh, det er begge dere som har bodd meg her. Hei, Christian! Du er pedo. Ok, dabbe! Jeg er bak dere! Jeg ser ikke om du er den der. Nei! Gud, du har drept meg! Du er på andre plass. Ja, du, dette er de to sekunder det gjelder rundt. To sekunder siden rundt den startet. Men... Wow, jeg er en maskin.
blav. Hei. Ah, wow. Satan, jeg får ikke kjøpt. Hey, yo, fysseplass, going light. What? Du på fysseplass? Løp på kan der, jo. Yes, yes. Hva faen er det du vil? Hva er det dere vil? Åh. Ah! Oh my god, alle pusher her. Ja, er ikke det bare bra? Oh my god, Gouda! Oh, sorry. Yeah, Gouda is best. He's a pro. Oh. Collateral! Is that egg, Olav? Stop, shoot, okay. Oh wow. I don't want to bug that one. A little tar, bro. So I said Olav was camping plus the whole game. Fan har du bara sitt på gång? Very good shot. Nej! Jag stockade jag vidare. Det var inte det bästa han kunde göra här. Kem är smart, Christian är smart, har hoppit i 3-0. Jag vill ta dig med en glott. Nej! Jeg så du ble drept. Du er jævlig god. Du fikk et frikill på meg når jeg hadde kniv ute. Bro, bro, stopp et disrespect, bro. Det var ikke et bra kill. Nei. Ta hei, Olav. Hei, Christian. Nei, jeg skal ikke ta den! Ah! Jeg ble drept av Gresh-lampen. Wow, Olav, jeg sikter ikke faen meg på deg en gang. Nei, det er ikke mitt problem. Åh, selvfølgelig går jeg tom på skudd. Jeg så du ble drept. Fuck! Du spawner rett bak meg. Fredrik spawncampet. Hva da? Unnskyld for at du alltid er der jeg er. Oh my god, Gouda campet! Ja, Gouda en camper. Hva faen er det du gjør? Gud, vi trenger din hjelp. Nå, jeg kunne blitt blæst det før, liksom. Boom, boom, bing, bam, boom, boom, boom. Jeg tok en jævla jumpscare på noen, for jeg bare hatt deres no-scope. Eller up-scope. Jeg tror akkurat scope min. Faen, Thomas inviter meg til å spille. Skal man spille, man? Sure. Ok. Men bli ferdig, da. Ja, jeg bare livet. Jeg kan ikke ha på Discord, jeg, så jeg kan ikke... Hva skal du ikke ha livet?
Åh, oh, herregud, nå skal jeg opp. Åh, han er hacker, eller hva faen? Thanks God. The most powerful ever created. Mm. Oh, what the fuck, bro? Kan du invite han til kåle, Fredrik? Veldig, meg i mitt dyre. Ja, men jævla. Han er med, det går ikke å invite til kåle, fordi vi er på serveren. Han skal klare å gjøre det selv. Ja, men ta og ring han da. Altså, det er bedre enn om å gjøre kåle. Ja, vent litt, snart ferdig. Snart ferdig, det er 2 minutter igjen. Wow, 38 kills, let's go. Pappa. Ja, du. Hallo. Thomas. Hei, Thomas. Hallo. Ser du? Hvem inne? Thomas, du skal ikke streame. Nei, du gitt ikke. Nei, for jeg har børsdagen for 5 minutter, så det gitt ikke. Ja, hva gjør han om? 45 minutter. Jeg gitt ikke, men ro deg. Even sitter og ringer meg. Jeg mener det er blokkant snart. Hallo? Hei. Med Game CS, tenker jeg. Ja. Ja. Hoppe. Ja, what the fuck, Ektis? Gamer dere sammen? Ja. Let's go, jeg popper. Andre plassen er 310, og så er jeg i 570. Let's go! Jeg var FK jævlig lenge på Thomas, eller snakket med Thomas. Liva ikke du? Nei. Nei. What the fuck? Ah, ah jeg har aldri sittet, jeg bare. Du ser det, Liva. Oi. Ja, prøver dere. Men, vent. Collateral! Snart ferdig. Nei, jeg tenker ikke sett i et game, Thomas. Ja, hvor mye er det her igjen, det? 40 sekunder. Oh, fuck off. Oh, wow. Wow. Wow, du gjorde det for meg i gang i dette gamet. Tenk å virkelig ikke ha over 190... Tenk å virkelig ikke ha over 190 comp matches won. Hei, Christian. Åh. Nå skal vi. Hei. Jeg stod bak deg bare. Jeg skulle skjøpe en video-farming som får deg i gang. Ja, jeg skal drepe han, fordi han ikke skyter på meg. Åh, oh, Christian har litt gift. Åh. Skal. Ok, er du ferdig nå? Ja. Litt. Skal vi live? Ja, vi live. Skal jeg bli transportet til neste runde? Åh, startspill. Melle. Fuck, det lå vi av nå. Sånn. Du vet, det går noe nødt til å invite Fredrik sånn 10 ganger. Unnskyld, men jeg var tenkt sånn i game. Nei, inviten kommer ikke opp for meg. 1, 2, 3, 4. 4 ganger er jo med en kjærlighet. Ja, men inviten kommer ikke opp for meg. Jeg bryr seg, du kan få vel joine. Du må bare trykke faen join party, eller join friend, eller hva faen du så på din nese. Nei, det er bare, du stopper fint, du. Åh, kult. Du er så gøy, Fredrik. Nå. Hva er det egentlig? Ja, beste. Der kommer han ut av skapet. Ja. Ja. Han stanger på lenge. Ok, hva er gamen? Hva spørsmål? Skal man ha diffuse? Ja. Gidde med det. Ja, det var liksom det. Jeg vet ikke om jeg orker diffuse. Hmm? Jeg vet ikke om jeg orker diffuse. Enten kan man ha sånn 2v2. Ja, man kan ha sikkert 2v2. Jeg ser om jeg finner et greit map da. Ok, ok. Hva er fair lag da, meg og Olav mot Mads og Fredrik? Ja, det kan være greit. Så vi kjører det samme mappet som i går. Ja.
Ja. Men da er det ikke lov å ha den der skaren, eller den der, eller G, ja, eller... Gallia Yar, eller hva? Nei, Scoped Yars, det er ikke lov, ja. Og Scoped Semi-Autosniper, så er det ikke lov. Ja, ok. Ja, det er ikke, det blir ikke det same da, egentlig. Jo, nei. Scoped Yar er jo bare riflet med scoper. Ja, det kan du ha, du kan jo ha den der, for den er jo ikke samme accuracy, og den er jo ikke deadly på samme måte. Den der semi-autosniperen, den der skaren, den to-shotte deg på body. Ja, det er litt jævlig. Og så, og han, han nesten spyrer med han, liksom. Ok, meg og Christian, nei, meg og Fredrik, meg går på setet. Ja. Kan jeg ikke se, Thomas spyrer med å bruke skaren og bare... Nei, det er ikke lov, man. Er det ikke lov å bruke våben? Og. Jeg kan ikke bare sånn, bare ikke skyde meg. Og det er bot-training her, vet du. Jeg har jo glemt dette. Hvor knappe var det jeg hadde som... Norge. Sånn chat-greie. Hallo? Hallo? Ja, hei. Ja. Ah, faen, det var deg, ja. Ja, det... Gi deg snart. Jævla kvinnsk vi skulle ta av. Det er derfor jeg skal kjøpe meg en ny PC. What the fuck? Bare så meg bare tar jævlig mye kills. No. Fredrik bruker scope de har. Eller den jævla OVP-striperen. Ja, jeg kan ikke ditt starten da, fordi... Vent, da ikke gjør noen ting nå. Nei, bort den enda her. Tastet du har med til whack. Ja, men det er det jeg holder på med nå. Det er whack ass tester. Hva skjer? På det. Ja, men hvordan er det jeg skal gjøre dette da? Du skal ikke drape han, for da klarer han ikke det, Christian. Hva er her? Fredrik sin desert. Olav er en bot hos meg. Det står bot, ja, det står. Olav. Jeg kommer selv faen bot, Olav. Hvor kjær i... Åh, hva er det, hva er det? Nei. Bot? What? Ja, det står seriøst bot, Olav Gemilio. Gemilio? Gemilgo, eller hva faen du heter? Hva faen, jeg gitser deg. Gemilio. Jeg gir ikke noen gitarer. Charlie Gemilio. Kastet ut økten, oi. Christian, nei. Det var jævlig pussy da. Ja, det går fint. Jeg hadde 11 liv liksom, jeg hadde ikke... Jeg kunne ikke ha en fair sjanse mot hele når jeg hadde 11 liv. Ja, jeg hadde jo ikke fått livet heller. Hvorfor vet jeg det? Olav. Call out alt du styr. Det er Christian, det tror jeg. Det er Fredrik som er oppe i tower, tipper jeg. Ja, det er det. Thomas er på venstre siden. Nei, åja. Det var det ikke. Jeg hang i stikene mens jeg skal ut, så jeg prøvde jo... Nei, jeg prøvde å liksom bevege meg, så gikk jeg jo bare opp. Nei, datt ned! Nei! Jeg ser...
ikke stå og call out hvor du står hen. Ikke tenk på det, Fredrik. Fredrik! Du er dum, Fredrik. Nei, jeg var nødvendig! Du er så drit, Fredrik! Congratulations! Congratulations! Shut up, Fredrik! Jeg vil lide deg! Det var ikke jeg med den sangen jeg sang på. Fuck, jeg er ikke råd til Scar. Du kan ikke bruke Scar en gang. Det er illegal gun. Fuck! Deg, Fredrik! Det var ikke skatt. Hvordan hadde du råd til AWP nå? Det er mitt spørsmål. Nei, jeg brukte SSG'en. Jeg bare hadde digel. Ja, men hvordan hadde han rundt råd til AWP? Jeg brukte SSG'en. Ja, men han! Men han er han! Jeg snakker om Fredrik. Det er Fredrik. Åh, det er da. Han som plakser en AWP. Men det er kanskje grunnen for han er tapt alle de andre rundt den da. Nei. Hvorfor sier jeg pistol? Ja, jeg bare bruker... Jeg gjør råd til AWP nå. AWP er ikke lagt. Jeg har ikke savet det skal, så... Hvorfor ikke har skal, jo? Det er ikke litt, jo. Er det de tårene? Gjør da. Nei, nevermind, jeg trodde det. Men det så han, sitte der og piker. Han den sniker den egentlig. Åh, det er tårene, ja. Oppe doppen. Jeg ser det. Åh. Jeg kan spille Roblox! Jeg hadde kun pistol, jeg hadde spart den. Ja. Jeg hadde bare digel første gangen, så. Tror jeg skal kjøpe AK. AK for de saving. Åh, jævlig helg. Ta rett nå. Ja, du venter! Jeg visste det. Nei! God tid! God tid for meg å tenke at jeg skal spare peng! Wow! Thomas? Ja, han var han hen! Han var han hen! Jeg kan ikke... Jeg krysser den nå, men nå må han kjøre. Å, jeg kan kjøre for meg nå. Nå er jeg også. Å nei! Hitta! Å, wow! Hei, jo, Kristian, hvor ligger AWP-en din henne? Helt bagerst til høyre. Thomas? Nei! Fy faen! Thomas, jeg bare kjøper skal. Du kjøper skal, jeg bryr meg ikke. Nei! Jo, Kristian, skal du ha AWP-en din henne? Hvis du kjøper skal, så får du faen ikke spille med meg igjen. Nei, ikke vi heller. Ikke det, kanskje. Ja, og du tror jeg kødde nå, men jeg kødde faen. Åh, med en gang. Med en gang, Thomas. Jeg ser da. Hva faen kødde da? Nå, det er jo ikke det. Fuck, altså. Hva er det jeg fikk si først? Første sekund. Åh, herregud. Første ett sekund? What? Ok, jeg tror jeg skal spare litt penger nå, så jeg venter til Kristian dør. Nei, kødde da, kødde da, kødde da. Ja, det... Det... Fuck! Åja, ok, greit da. Åh, fuck. Fy faen. Jeg drepte Kristian opp trappet, jeg. Fever dream. Jeg drepte Kristian opp trappet, jeg. Sant. Nå har jeg gjort litt peng. Hittet du foten? Åh, nå dør jeg! Det går fint, det går fint. Det gjør det ikke. Nei! Nei! Jeg skal akkurat skyve strøpta meg! Det liker Olav! Kan jeg ha skar nå? Nei! Nei. Aldri! Aldri! Om du er skakk, Fredrik! Ja, helt ærlig! Jeg stiller meg selv. Thomas, Thomas! Jeg blir her nede. What? How did he not die? Uff, jeg visste han var der.
Åh. Ta han då, Fredrik. Ikke dem! Vent da. Ja. Ja, vent da. Ja, jeg er sniper Battleson, ja. Det er nydelig snett, da. Fuck det, da. Sniper Battle på sitt beste. Wallbang. Nei! Oi. Skulle dette samlet seg ganske så slik. Ja, det er det. Nå er klokka halv. Ja, jeg trenger ikke noe å jobbe på en caps. Olav, om du ser det, så står det hele skjermen din, for som du skulle si. Matchpoint. Åh, nei! Åh, altså. Jeg glemte Kristian å gi, men jeg hadde ikke snipen klar på Olav. Faen er du. Fredrik P. Åh, ikke det var angst. Åh, nei. Fredrik, crouch når du springer. Hva er han? Hvis noen hadde vært litt mer, det var sniperen ikke. Fredrik ikke ser det, da. Fredrik er legally banned. Fredrik. Du kan aim inn, tror du ikke skyde, altså. Det er lov. Men det er så klart en hel bunke at man har skyde. Han bare zoom inn tre ganger, så er det god. Altså, det er jo fikk veldig om man har fattet. Ja, det er min. Samme lag han igjen, eller? For det her, jeg føler det var ganske likt, egentlig. Ja. Ja. Det var det. Ja, Thomas, det var sure det. Hvorfor må han ting? Kun en på laget kan ha sniper. Ja, jeg kan ha score. Nei, du skal ikke ha score, Fredrik! Ingen kan ha score, men en på laget kan ha AVP eller SSG. Fordi jeg er den karen, så jeg bare. Ja, ok. Ja, ok, Olav, jeg tar AK. Ok. Ta så faen en long range AR-shooting. Hvem er meg, eller meg? Hvorfor er du inne på det her, Markle? Hva faen er dette? Det er meg. Det er noe til hoen, men. Åh, jeg trodde det var ikke en bot for deg. Sett Per. Ja, åh, nå er du også inne, ja. Deilig. Det er ikke så langt, Thomas. Der. Ja, der. Wallbang. Fikk skarmen en gang, vet du. En gang. Hva der var det, man? Stol. Du, jeg drepte... Jævlig fort, jævlig mange. Vi startet real. Nå, der var Thomas. Åh, skal bare kakke opp en jævlig siste gang. Kom igjen, Olav. Åh, fy faen. Er det klart her? Bra det, Thomas. Det var Bort Martin som tog meg. Men jeg hadde ikke bort seg. Du vet ikke hva jeg sa. Ja, jeg tror det var en bort du der. Haha. Ola, du hette bort innan det. Du kan ikke si noe. Bort. Vent da, ikke gjør noen ting nå. Ikke bevege dere jo. Let's go, let's go! Bort Martin. Skal bare bifa det ut. Skal bare bifa det ut. Au! Nei! Ok, vi begynner på 45. Ja, ok da. Vi tar 5, 5, 5, 5. Da tar de... Gå. Gå. Ok, det er ikke helt sikkert. Åh. Jeg kan Roblox. Jeg kan Roblox. Kan jeg ikke være stille i hvert fall? Jeg orker ikke. Jeg orker ikke å bestemme til Fredrik akkurat nå. Ja, jeg har aldri det. Grab your gear and let's go. Jeg bare kjenner jeg blir vond i hodet meg, og jeg vil sterke. Om du bruk... Åh, det er så rasist, Fredrik. Det er ikke engang lenge.
Jeg tok akkurat... Både uansett hvordan jeg hadde gått på, hadde gått mot deg, Fratek, så du tok han. Det var det som skjedde, da. Hadde gått mot deg, så hadde jeg snakket. Nei, akkurat, Thomas. Nei, akkurat. Ja, det er så pitt. Kom! Han fikk seg opp! Ikke akkurat, det var duk. Så drar vi meg en gang. Åh, det er så pikk. Jeg lover deg. Det er god lag, Thomas. Det er god lag. Det er godt team, Thomas. Ja, ja. Jeg kjenner ikke for vondt i hodet. Go! Thomas, nei! Nei, det... Du skal ha det. Nei, han tok akkord. Fuck off. Ja, det var ikke... Jeg liker å lure meg på det, men jeg liker ikke med. Det er for meg. Hvordan er begge her akkord? Åh, prøv ikke å bli sniper. Jeg tar flink. Flink lurker alltid bare i det jævla hjørnet sitt. Oi, oi! Ikke goss! Åh, tusen takk, Christian. Det der er jeg really is. Jeg tar ikke noe! Ta AK! Jeg liker ikke AK. Da må du ha at begge to har ta AK. Hvordan har gjettet meg da? Vi har masse RP, så du må gå til. Fredrik, jeg får vondt i hodet. Fredrik. Go, go, go! Åh! Nei, du dør. Fredrik går for AK'en. Nei, jeg vet hva, jeg glemte at AK'en lå opp der også, vet du. Kom og hoppe dere opp der. Min! Hvorfor skulle du hoppe opp her? Treeway, baby. Fordi, og jeg har spørt Fredrik fordi han... Ja, han bare, han hoppet opp der, men jeg skulle sitte på han med en AVP. Oi. Hvordan du ble knullt? Hashtag knullt. Hva faen var det jeg så på? Hashtag kjørte en lowkiss med meg. Det er meg akkurat, Fredrik. Men du må ha på det. Ok, ja, det er en gang man kører. For å vinne den her med gamen her, og dette. Åh! Jeg tror det er drapen! Åh, jeg blir kjøk. Fy faen, jeg gjør. Jeg er akkurat, ja. Thomas pusher. Nei, takk. Den er hardt, Ole, da. Den er god, da. Bare to folk igjen. Jeg kan ikke bare være en. Han er ikke evnen til å se i chatten. Han er bare kulere. Du gitter ikke. Det er jævlig sånn quickscope jeg gjør, altså. Nei, det er jo ikke det, bra. Du ligger hardt opp bak deg. Jutta! Olav, matchpoint. Ja. Jeg har matchet Olav ikke bak deg, altså. Å, jævla! Kom ned! Nei! Nei! Ja, faen riktig. Vi måtte finne ett poeng, og de må vinne tre. Og vi øver seg en god fyrre i sjans. Ok, Thomas. Hva er det her? Jo. Olav. Oi. Oi. Trade. Kan jeg ta den andre? Faen, vi skulle prøve å gå på den andre. Men han gjorde jo ikke det engang. Han sprang jo akkurat der du sikta, så bare du suger, og så bommer du tilbake. Så bommer du igjen etter helt åpen. Åh, du suger. Jo, jeg trekk... Åh, jeg så på... Jeg trekk han jo. Åh, jeg så på Christian, jeg. Åh, ja. Fy faen, Fredrik, du suger, sant? Men ser du meg, så faktisk er pro, sant? Ja, du er... Drebe. Hvem var det jeg hørte? Hvem var det jeg hørte? At du suger. Sa akkurat Fredrik at han var pro. Sa... Jeg sa det, han sa det. Ja, jeg hørte det. Det er ingen bevis, nesten. Streamen din. Sjef? Ja! Det er bra, det er meg. Det er bra. Ja, det er meg. Nå vil jeg være med Olav. Nå vil jeg være med Christian. Ja. Olav, meg og meg er takket. Du, bots må dø. Vent, det er ingen som gjør det. Ja, det er warm-up, da.
Bort Noah! Hei, Olav. Ja, Thomas, skal jeg ikke drepe Thomas? Du kan se hva jeg gjør. Der står. Der står, som jeg har. You can't use speed command bot kill in multiplayer unless the server saves it. Er det ikke bot kill som er commanden? Nei, bot kick er det jo bare. Ja. Sånn. Jeg er ikke. Er du klar? Ja. Jeg spiller for meg. Går det åpent terreng, Thomas? Ja, men hva vil du skal gjøre? Jeg må bevege meg ikke. Hvis du har sånn vei, du skal ha hatt opp. Oi. Du trenger ta over mot rettverk, det gidder jeg ikke. Det respekterer jeg ikke. Du, jeg kan spille. Nei, du ikke fred på deg. Du er virkelig ikke god i det spillet, det må du bare innom. Remember, keep the hostages safe. Åh! Stå og ha skoppet, skal jeg bli like snart. Jeg holdt skoppet, faen min. Åh, du står med en gang. Åpne. Nei, vi går rundt om det. Merkte ikke det jeg, Fredrik? Åh, snakker Olav, fikk ikke igjen. Så det er greit, det er jo ikke sur, men det blir det når jeg har fått fattig skoppet. Det er det jeg ikke kan få. Fint over. Det er et jævla fint hodet du har. Nei! Jeg trodde det var Thomas drept meg, men ikke så engelig. Ikke, det er ikke. Hva skjer han? Vent litt, vent litt. Åh! Kan bytte meg? Ingen liker det. Jeg tror du bare skulle stå hardscope i en time, og så blir det nødt til å gå forbi. AK-47, I'm gonna break you down. Nei, Noah, man. Nei, faen, ikke det heter Fredrik. Gå og legg deg. Jeg må gå nå. Ha det bra. Men, ja, jeg skal ta her på det her først. Åh, oh, Fred... Oh. Ja, han er det. Erik vil være. Det finnes en stor der, så hardscope blir hver sin sida. Og så står de der og føler seg sykt gode kvem de bare treffer en hardscope. Jeg skal starte med det. Erik? Hæ? Vil du være med? Åh, jeg kunne være med, men jeg må laste den der, så jeg skal... Ok, da venter vi da. Jeg bare spiller lenge. Jeg lever, jeg kan noe arbeid, jeg ser. Åh, wow. Åh, han tok ting. Wow, Fredrik. Erik, blir du med på Rocket League? Du har hatt liv. Jeg sa ikke. Blir du med på Rocket League, for alle må jo være... Jeg kan godt være med på Rocket League. Ok, takk, ok, så da, Thomas. Gleder deg. Ok, nå må jeg bare gjøre noen ting, Erik. Du vet, streamer-info. Hallo? Ja, vi går nå med. Vi skal spille litt Rocket League, men du kan godt være med. Du kan godt være med. Ser ikke noe på det. Erik her? Ja, med livet. Sånn. Rocket League. Åh, kontrolleren min er kald. Åh, det er deilig. Ja, heldigvis er ikke hendene mine kalde, så det er jo like greit. Jeg kan du se på streamen, men du ser at jeg bare flytter webkameraet mitt. Nope, jeg skal svare. Ja, det er litt delay. Men jeg har ikke byttet kontrollene mine, så jeg er en jakt til Justin nå, ok? Ikke en white raid, altså. Ikke helt så inne, altså. Du, jeg er en jakt til Justin nå. After that. Kan vi ta en volley, Alan? Nei.
bara en. Nej men du, vi vet ju allerede att du vinner men... Nej men jag vill bara checka hur god du blir. Nej för jag har inte bytt kontroller nu. Jag har bytt kontroller, inte bara kameran. Jag vill bara checka hur god du blir. Nej för jag har inte blivit god än nu, för jag måste bli vant till det. Och då är det ju bara låt att gå in på en duo någon med högt upp i match. Nej, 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 nej. Jag är bättre än det var för, men jag tycker att jag är fel. Ja, då får du låt att gå in i en match med match rank. Nej, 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 jag är enkelt match. Att spela, men jag menar att ja, det kan vara sant du då. Mekaniksen min är inte fullt, utan förstår du vad jag menar. Så hvis jag gör något dig i on one, så tror du att jag är lika god som jag nu. Men det är när jag inte har fixat tingen. Utan jag måste bli vant först. Jag har bara tagit för tur. Du, inte liv streamen. Det är tröst. Nej, du måste liv streamen. Nej, jag är ju admin, eller kan jag moderata mig. Så... Vänt, om du livar? Nej, jag streamar den uppe. Nej, party. Jag har starten. Du är party. Ja, du gjorde mig till party då, ja. Nej, är du med Valer i party samman? Jag eller du blev kickad eller vad? Men nu är det mycket enklare wave dash för mig. Ja, jag syns det är lätt att wave dasha. Jag blir mycket bättre på mechanics overall. Det är lite citron och kastor. Och bägge är som en turn med hon och bara tar en signet. Dang, dunga, dang. Ja, men fixar mig. Jag kommer ta dålig net för den. Jag kommer ta lasten av CSGO. Vill du komma till mig imorgon? Imorgon, nej, jag tror det passar själv. Ja. Familjesällskap. Fuck familjesällskap, ingen ligger i. De är alltid där och ingen... Jag har kontroll. Men lämna mig. Åh, jag glömde att det inte är drifterklappen min. Jag håller på att ödelägga den. Okej, jag kan passa. Ja, jag går bara ut, beklagar. Nu är jag full out... Jag kan ta den. Mechanical freestyler. Åh, oh, nice read. Det ska du ha. Skylla in i hand. Nu är jag full out som mechanical playing. Bara sända vidare väck. Jag ska sända tillbaka igen, herre min Jesus. Det där är en fel. Ja, okay. Jag hade null boost då. Jag sände väck och du sände tillbaka igen. Jag hade null boost. Jag skulle inte ta den boosten där, men så fick jag aldrig. Den och så gör du... Så därför ska du ge en ballen tillbaka. Ja. Du förtjänar att ta den. Varför må jag alltid ta den? Jag sa det två gånger. Nej, jag sa det en gång och jag skrev det. Men jag, hvis jag säger det först, då må du ta den. Ja, det är grejt, men jag, du sa det inte först. Pass, pass. Det är lite vanskelig. Jag borde bara busen för att blå runt mig sen du stod i vägen. Ja, men det kallas... Det kallas training. Tänk att jag var en annan fyr. Åh, jag hoppar av fel. Åh, wow, han kom akkurat i hjörnen här, sant? Men jag måste gå och fly in på Rocket League, eller? Skippa han då, det är så bra mål. Ja. Nej, oh, fan Erik, det här blir mål. Wow, wow. Klage. I didn't realize. Men jag skårte då. Nej, ja, men det är ingenting att säga. Jo, det är ju något att säga. Hvis du hade skår, så skårte jag i hvert fall jag. Åh, oh, nej, jag... Oh, min fan. Skrev, I got it. Ska jag take the shot? I know, jag ska skriva take the shot. Jag kan ta den igen. Bara för att lägga en mass väck. Och så går jag. Ingen tar den. Jag går. Jag kommer säkert att prova lägga den igen. Fäcka. Ja, jag går i mål heller. Block. Eller jag kan klara att komma med mål och så är jag igen. Åh, det var min fel. Men han bommar helvvis. Har jag bommat? Ja. Pinch? Nej. Okay. Du kör så fast. Du ser ju att det inte blir bättre. Ashley, det är ju första game så det är vanskeligt att lägga en notis. Det är sant. Jag bommar mindre och... Sån,
Bare vent ut. Eller ikke. Ja, du sa det mitt i Ariandas, det jo. Ja. Jeg kan redirecte. Jeg kan redirecte. Ok, gå hen og bytte. Men jeg har lært meg å gjøre ting. Bare ta bussen hans. Hvor er ball? Woo! Jeg tok bussen. Det er fin passning. Ja, det, om du blir duttet eller noe. Det er jeg. Nei, du. Nei, se. Nei, se. Åja, for meg så du så han kjørte inn i deg, sånn det blir så jævlig. Nei, så kjørte jeg inn i hans her, så kunne jeg gjøre noe med det. Men ser du, vi har allerede blitt bedre, ok? For meg er det mye enklere å vinne matches nå, fordi... Inn i mitt? Åh, nei, så. Det var... Så litt lucky, men det er fortsatt nice. Nei, det er ikke lucky, fordi jeg ikke timer det. Ja, du timer det, men det så litt lucky ut på hvordan at du fikk den bouncen. Ja, ja. Jeg var heldig at han ikke gikk ut der, det skal jeg si. Ja. Mechanical skillsene mine. Nå bruker jeg 2T-knapper i stedet for minus 2-knapper. Så jeg må legge inn 2T-knapper inn i equationen min, sant? Jeg venter, jeg venter. De kommer til å prøve. Jeg trykker feil. Det er jo roteringsknappen min. Fredrik, hva er det du driver med? Stjener du mål ditt? Det er din feil. Ja. Wow! Du kan jo møte folk når noen får sånn speed i sånne store klinge, så dreper de alle, liksom. No problem. Så tar du boost min, Å, kom for meg. Jeg er på helt tilbake da. Hvis du klarer å holde deg. Så er det bare jeg nå. Oi faen. Er han? Gå bak. Gå bak. Jeg kjører inn i de, herre min Jesus. La meg. Jeg kjørte inn i de, og så bommer du på mål. Hva da? Null buss? Jeg klarer ikke å kontrollere han, først og fremme. Ja, jeg måtte skyte han inn i veggen. Blokka han. Jeg måtte prøve å få han over med å føre han på veggen. Ja, ja. Jeg har den ikke. Så får han den når jeg får blokka den. Åh, så selger du ikke så hardt. Ja. Se, jeg får du blokka den, så kommer det noe sånt, og så selger du deg veldig. Du burde kanskje vente den. Ja. Men det er av og til, når du ser på etter, så ser du hva ting du kunne fikse. Men i øyeblikket, sant? Ja, så tror jeg at du klarer det. Du kan ikke se sånne ting i øyeblikket, men du kan se feilene dine senere. Nei, du kan halve i stedet. Ja, men det er jævlig vanskelig å se bilden din fra en annen vinkel. Ja, ja, det bare kalles. Åh, nice double block. Eller, jeg kan ikke finne sånn innmål. Ja, men du så hva jeg prøvde å blokke, og så visste han... Jeg kan ikke finne sånn innmål, mann. Prøvd! Åh, helvete. I know. Er det klart? Øver midten? Ja, det er det beste jeg kan gjøre med null boost. Jeg er først landet nå. Til denne boosten her. Må du skåre? Ja, men balans. Åh, wow. Inn i veggen da. Få den opp. Nei, jeg har skjedd en fucking... Du skulle prøve å gått foran, liksom. Ja, men jeg hadde null boost, så det er derfor jeg måtte være. Ja, den var så lenge i luften, du kunne ikke få boost. Nei, jeg var i midten av banen, jeg kan ikke gå til midten. Nei, det var ikke min... Åh, ja, ja, ass. Hvorfor lever du bare? Jeg lever ikke. Jeg går inn på training. Ja, men da lever du gamen. Da kommer du ikke med den samme gamen. Du er dum i hovedet. Hæ? Det... Det funker. Det er bare rank det funker. Åja. Det... Du kan ikke gå inn på training hvis du ikke... Jo. For du funker på begge. Nei, for du lever gamen. Jeg så den... Åh, skjønner du ikke hvordan du ikke rakker? Fordi jeg så at du gikk foran, så jeg skulle kjøre deg for deg. Nei, du gikk jo først foran. Ja. Men så... Men jeg gikk heller på blokken, så hvis den skjedde ned. Ja, det er jo det jeg prøvde å gå for.
Hvis jeg kjører ned der jeg var. Jeg får egentlig legge meg mer opp, men jeg hadde bare 12 boost, men jeg kommer fortsatt høyere opp enn det litt raskt. Men jeg vet hva du sa. Jeg hadde 50 boost igjen, men det er fordi jeg gikk for blokken. For du var høyere enn meg. Ja, og jeg hadde 12 boost og gikk for blokken. Det kan ikke være. Eller jeg hadde 0 boost igjen. Jeg var helt døve! Åh. Faen, han kom så jævlig rett opp. Nice, jeg kan få meg videre. Klarer du å sende den inn i mitt? Han klarer å sende den inn i meg, det var dumt. Jeg er bak deg. Blokk! Hei, det var nesten da. Åh, jeg hopper feil. Det kan jeg dødelig ha. Jeg kan blokke da. Og så legger han den ned. Vent, jeg... Vent, jeg kan prøve å... Faen, så får man spill. Erik, ikke gå boost! Ikke mer kontroll enn deg. Nei. Jeg save han. Ja. Han skrøter meg, men det gjør det på han. Du fikk han til å ikke gå en plass. Jeg øler blokken, nei, jeg øler pinsjen. Hvis alle bommer. Jeg fikk han ut. Skal jeg gå for blokken? Dette er jo sånn real e-sports gaming moment. På han legger han inn i fikk. Ja. Du, det her er sånn real e-sports når vi snakker sånn her. Åh. Jeg er på vei tilbake, jeg klarer å holde det. Åh, jeg kan ikke gjøre at jeg hopper feil. Du må hoppe. Ja, og jeg kledde øver, men det er det minste ekskursen jeg kan ta. Åh, wow! Ok, det er veldig bra da. Ja, faktisk bra. Altså, hvordan klarte du ikke blokka den da? Jeg var så jævlig nærme. Trykte feil. Skal trykte... Du trykte hoppe av siden lenge siden. Ja, jeg vet. Vente litt lengre. Jeg skal hoppe frem. Åh, jeg skal egentlig ikke få det maks. Det var veldig bra med stjøv da. Ja, altså det er ikke den beste du ser, men liksom. Nei, men det er ganske vanskelig å få den oppstillingen og... Nei! Please hit your shots, man. Åh, ok. Bare kom ut av ingenmannsland og bare ta ballen. Ja, I know. Rolig. Nei, Erik. Ja, bare øl. Men... Det går helt fint. Ok, men hvor tid er det nytt RLCS startet? For vi må jo snart med deg på. Ja, det er det du som vil, så jeg bør meg se om hva du gjør. Ta han! Åpen mål! Nei. Du, jeg så med han! Jeg håpte bare et par fint. Eller er det et mål? Jeg faker. Ja, du burde ikke fake om det her egentlig. Wow, den hadde gått inn over, vet du. Ganske stor sjansen. Åh, jeg la meg feil. Bare igjen. Eller kan jeg ha sånn her inn? Åh. Ikke den nede fronten din. Jeg camper det. Nei faen, så toucher han rett i blod. Ja, du går for bussen, ja. Da du klarer å holde du med seg en til den andre. Åh, fuck. Åh, jeg la han igjen, vet du. Jeg var baglengs der. Pro-ass. Forsiktig. Ja. Hva var det du gjorde der, egentlig? Nei, jeg sa til deg, legg han forsiktig, men så gjør du han i slutt. Og så bommer du, og så tar du han etterpå når han kommer. Med en fin redirect, da. Men hvordan skjødde går dere selv, da? Hvordan skjødde... Nei, men jeg tenkte at hvis du skjødder inn i meg, så kan jeg legge han opp til deg igjen. Det var derfor jeg sa, ta han forsiktig. Kan det bli... Åh, nei. Og så ødelegger han for meg. Følg meg aldri for kick-off goals lenger. Følg med høyt rank. Eller høyt MMA. Det var litt vanskelig. Hvis det var 1v1, så hadde det vært mye lettere, egentlig. Ja, vet du, ja. Jeg hadde ikke trengt å gå for den der. Du,
du recoverer meg, så det går helt fint. Ja, du øler for meg. Bare vær forsiktig, mann. Unnskyld, dette det var veldig nødvendig. Au, jeg ble gitt inn meg. På mål. Og igjen. Kom igjen, Fredrik, du klarer dette. Å, fy faen, du så jo hva som skjedde. Pass, her kommer. Ja, hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke noen boost, og du bare camper der. Ja, men hvorfor lå du der? Du hadde heller ikke boost. Jeg hadde boost litt, jo. Å, jeg blir... Jeg kommer inn... Nei, livet. Jeg er ikke på mål. Erik! Epic game moment. Hvorfor livet er det, jeg? Hvorfor livet du? Hvorfor livet du mer enn meg? Aha. Du livet i party. Nei, nei, det var en glitch. Hva drømme mitt? Døgn. Jeg har allerede gjort det når jeg går. Men jeg ser jo ingen der. Vent, jeg kan prøve en gang. Sånn. Kan du joina? Nei, helt nå. Nå står det at du er der. Ok, bytt kontrollen. Vent litt. Nei, men jeg lager. Kontrolleren. Jeg liker å ha min lepp varm. Lett å trykke på knappen for deg. Fysisk, jeg måtte fikse på håret, sorry. Oh, oh. Det er nesten en redirect, du ser på sånne trickshot-videoer. Ok, her. Nei, ei. Åh. Ta. Jeg kan ta den, faktisk. Du? Jeg kan igjen. Vent, pass. Det er en bot. Du må gå for en passplay. Nei, jeg vil heller sikre mål. Ja, men ikke med skort noen mål. Ja. Nice. Jeg hører meg ikke, ja. Åh, nei. Man kan gå på passplay. Where you want this ball to be, styrke der. Jeg går lenger frem, skyder nå. Åh! Oh my god! Fordi jeg sånn... Det er noe mer, ikke så du klart å skyde mot meg igjen. Se. Se, stikk på en eller annen hen. Hvis du klart å skyde mot meg heller, så hadde jeg klart å redirecte den. Ja, men jeg har fortsatt jævlig fint. Ok, da. Jeg må... Ferdig. Klage. Erik, pass. Åh, den var litt dårlig. I know boost, that's the most powerful shot. Jeg fikk helt lagget. Det var derfor jeg misforstod han. Jeg trodde han skulle balance til veggen, men det gjorde han ikke. Og jeg ble skuttet. Ikke den? Jeg gøler på han. Er han? Ja, hvor lenge skal du ha han? Herre min Jesus. Ser du mekaniksene mine, sant? Jeg var så vidt igjen da. Ja, men ser du mekaniksene mine? Ja. Oi, hva faen skjedde da? Ligger i bilen min. Nå leveler jeg opp. Level 396. Ja. Ja. Ja, jeg skal for deg. Jeg sa det for deg. Nei, det er delay, så jeg kan. Jeg skal det for deg. Ja, det er delay, så jeg sa det for deg. Åh!
demo heller nå. Ok, men blir du med å prøve litt på spillet denne runden? Ja, jeg vil bare score først. Så hvis vi skal bli et bra lag, så må vi egentlig kunne det vi gjorde i stad. Jeg går på feil. Oh. Jeg er ute av posisjon. Jeg prøvde å legge faen. Åh, de er mål. Okay. Jeg prøvde å blokke det. Last millisecond. Ja, jeg lander opp han med et uheld siden jeg datt ifra himmelen. lag! Det er faktisk lag. Det hadde ikke blitt en mann, ok. Så for stolp. Nei, hva faen? Passning til deg. Passning. Hvis jeg hadde bommet det, så hadde jeg faktisk blitt stolp. Nei, men jeg gjør ikke det, fordi jeg changer mechanics. Jeg har gått fra en dårlig mechanics til en freestyles. Ja, ja, men jeg bare sier, hvis jeg hadde bommet et åpent mål. Ja, da hadde jeg ikke. Ta den. Drav det. Hvordan bommer du? Hvordan bommer du? Forsiktig. Jeg lærer dårlig opp til meg selv. Ja. Om dere pincher, eller? Nei, what the fuck? Hvis den ene ser det din feil. Nice. Eller eventuelt bare boost. Vet du, det lukter brent her inne, sant? Jeg prøvde å demo den. Vi kan prøve sånn her hvis Pelt Blaze indi bare en. Men han er der og sier sin champion, når man hun der. What? Men, ja. Åh, shit, han er champion. Pass, opp veggen, opp veggen. Jeg har ikke nok boost. Ok, pass. Ja, du, hvor må du stå der da? Du kan ikke bare flytte deg, da ser du meg ut i posisjon. Jeg stod følge med bilen, men... Ja, men du, det da... Se, vi er ganske gode nå. Fuck, jeg svetter helt jævlig, for jeg får med en kald kontroll her. Og det er jævlig veldig på rommet mitt. Han kommer først, bare. Hallo? Det er derfor jeg kjekker da. For meg, så var han egentlig så skikkelig igjen. La oss skulle ta han. Jeg trodde jeg skulle skylde vekk, men jeg gjorde allerede det. Jeg er ikke liten på huet. Klarer du å holde alle lenge ut? Ja. Nei, null bøst. Kom at du er her. Åh. Jeg må klubbe meg. Nå må jeg jo klubbe meg. Hold kjeft, Erik. Han går finch. Han bommet. Han kom til å gå feil på bud. Nice. Nice. Jeg kan liksom mine er så jævlig gode nå. Jeg hadde faktisk ikke klart det der med vilje, sant, for litt siden. Ok. Eller før jeg kjente jo. Eller jeg hadde klart okay. Det, men... Ok. Jeg liker at du ikke bryr deg. Nei, bror, men faktisk ikke om det. Bror, men ikke om du hadde klart det, men du klarte jo det nå, så det er det vi bryr oss om. Ja, akkurat. Fuck, jeg bom på bussen. Faen, jeg bom på bussen der bak. Jeg kjørte det bare rett forbi den. Åh, det der er min feil. Jeg skal egentlig legge den forsiktig ned i katten. Du, det er faktisk min feil, fordi jeg bommer på bussen. Ja, ja. Altså, det er først din feil, men så er det min feil at de skikkelig skorter. Fordi jeg skulle egentlig legge den ned sånn at den dabber opp, så jeg kunne rotate det tilbake til mål. Men så bommer jeg på det. Wow, jeg bommer på bussen, fordi jeg måtte følge med om han skjøy den, eller ikke? Jeg kan ikke ta den. Fuck, jeg prøvde på readen, men så gikk det om til bussen. Åh, jeg hater deg. Ok, er han. Ikke han. What the fuck, Erik? Så jeg går for han, og du sier jeg ikke skjøtter han. Men det funket jo. Ja, ja. Åh, jeg ble skuttet mot barn, så det er ikke mitt problem. Hadde hun som skuttet meg der, bare skuttet meg nærmere. Ja. Takk skal. Jeg skal bare ikke. Åh, wow, det var dårlig skuttet han. Åh, oh, nice pinch. Jeg kan ta den. Heller ikke. Åh? Jeg føler vi er bedre teamwork nå. Fordi vi kjenner hverandre bedre. Han redder sitt eget mål.
det er hvor mer vi spiller sammen, hvor bedre blir vi, fordi vi forstår hva andre sin spillestil. I'll be ready on a morning light, night, night, night. Åh, oh, fuck, skal bumpe han. Åh, jeg bommer, jeg feller på hoppet mitt, men ja, det funker. La du sende en hardt vind i mitt. Det er det her at jeg kunne. Du holder på å bomme! Jeg har en shot inn i meg. Men fortsatt. Ja, men jeg traff jo han. Hva filmer jeg? Han shotte inn i meg. Eller jeg blokket meg hvor jeg bare sto. Hvorfor rage quit alle? Er vi så gode? Det er den. Kalles lag. Klarer ikke. Ny ping her da. Ah, ok. Hæ. Men kjønner ikke hvordan du klarte å ta over. Jeg trodde det var en excuse, ok? Du bare... Hvorfor har du lag egentlig? Jeg laster ned noe. Skal det ses gå. Jeg ble sendt å gå. Jeg kommer frem da. Du burde heller bare pass. Åh! Du, jeg liker hvordan det hadde uansett blitt målet, for jeg kan ikke launche den båten vekk. Følg med nå. Men om det er en båt? Ja, altså, jeg launche den vekk. Du, der, vet du hva vi skulle gjort? Vi skulle passe her. Bare liksom, du kjører ut av mål, og så kjører jeg den inn igjen. Hvor mye poeng fikk du? Skal vi sjekke det. Vi kunne hatt nøyaktig like mye poeng hvis du kjører til å kjøre det målet. Tenk på den. Rewards. Klim, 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 klim. Nei, jeg tror jeg gjør rewards. Meldig, vel? Play 75 on the matches, extra mode playlist, earn 10 MVPs, honors, in-game. Åh, du, jeg mangler bare to, Erik. Erik, jeg mangler bare to, så jeg er ferdig med 1, 2, 3, 4. Hva er du ferdig med? Jeg mangler stage 2, der jeg play in for Sonic scheduled tournament. Jeg mangler 2 til, så det er noe som mangler stage 4. Jeg play 75 matches, det er mangler bare 5. Og så må jeg ha MVP. Kan vi spille hoops? Ok. Men du spiller med mye hoops da. Ja, fordi det er jo en challenge. Å bli MVP. Jeg må bli MVP, Erik. Det må jeg gjøre. Men du er jo ferdig. Nei. Jeg mangler play 75 on the matches. Play extra mode sky og bli MVP. Hvor mange MVP trenger du? 9. Ja, ok, da kan vi gjøre ferdig meg først, fordi du... Så du... Jeg mangler... Ja, ferdig deg først, det er vanskelig, sånn. Fordi det er vanskelig å få meg først, men du blir uansett MVP. Jeg kan ta den. Men da står du nesten uansett blir MVP, sant? Å nei, jeg hater hun... Jeg hater hvordan folk må spille sakte. Nei, ikke fuck off, Erik! Det blir mål! Han har kunnet hatt den, men ja, ja. Nei! Erik, du må slutte å gjøre sånn. Vi prøver å få meg til MVP først, for det er det vanskeligste jobben. Det er fordi jeg allerede har poengen deg stykker, altså. Ja, det er det. Så du bare ikke toucher den. Oh. Det er litt unlucky om meg. Ja, du, jeg... Du legger den vekk. Du, er du klar over hvor vanskelig det var for meg å se? Se, en ting, se nå. Heller han inn. Se nå, jeg måtte få... en ting dukker... Ja, herregud. Ja. Du tar den. Hva er ikke boost i stedet, Armin, ja. Hvor mye hoop spiller du? Hva? Så skjønner du. What the fuck? Åh. Jeg landet feil på ballen der. Du, hvor mye hoop spiller du? Jeg pleier å spille meg før. Du her, du får en ekstra boost på veien. Ja, men ikke mot han, Erik. Han fra deg... Jo, men han er ikke nok boost å score. Det er det som er jeg. Ok. Ja, hvorfor går han for demo? Nice. Nice. Ok, men først prøv med meg noen ganger med deg. Ja, herregud, stopp å se. Unnskyld. Ja, men det er litt vanskelig å prøve for en dude å bli MVP, i stedet for å prøve å gå for å vinne. Vi tar begge deler, Erik. Hvis du vil ha alle poenger, så er det vanskelig for meg å gjøre noe. Ja, ja, ok. Jeg kjenner ikke lenger. Eller jo, jeg hadde den. Men du booster meg en gang. Jeg blokker den.
Ja, jeg kan ikke ta den med. Robin? Du lukte jævlig... Nice. Du lukte jævlig brent på rommet. Heldigvis er for eksempel det er jo... Noise. Ja, du tar den. Nei. Oh shit, lag! Jeg fikk en lag spike, Erik. Ja. Jeg fikk en hel lag spike. Hvor er det lag? Du har... Jeg ser ikke dårlig ping. Jo, da, du fikk jo en ekstra boost pad mot forhold til meg. Ja, men jeg hadde lag. Jeg hadde bare lag enn det. Åh, jeg er ikke lag hele tiden, jeg. Ja, men jeg hadde rød lag. Ja, jeg er jo helt rød lag av og til. Jeg hadde akkurat når jeg skulle ta kickoff. Men jeg er packet loss. Grævlig mye packet loss. Da blir du spent. Så mange ting av alle nå som blir truffet blir bare delayet jævlig mye for meg. Det er jo shit. Today. Åh. Jeg kan gå han. Nice. Ikke nice. Han ødela, ikke? Ok, han bommer. Ta han, så tar han bussen. Ok, jeg ser at det var jeg som skulle. Vær klar til å ta han. Eller ikke. Vet du? Den ut. Kan jeg bare lengs? Kan jeg gå foran? Du, skjøt, jeg snur deg, snur deg, snur deg. Eller ikke? Jeg kan lengs. Her må du ikke campe han. Vær så snill. Mechanics er min! Woohoo! Jeg kan ha litt mer på. Åh, han flikket. Du var klar til å ta han da. Men hvor er du, Henrik? Åh, jeg var bag. Nei, du var jo ikke bare... Jeg sa bare, han flikket meg, jeg var klar til å ta han, og så er du helt i angrep, jo. Hæ? Jeg var med mål? Nei, ikke nå, i sted! 100? Åja. Men jeg sa, han flikket meg, du kan ta han. Du holdt på å gå tilbake. Oi. Du holdt på å gå tilbake. Ok. Etter et angrep. Så jeg må jeg jo i angrep. Jeg sa, han flikket meg, du kan ta han. Ja, men da var jeg allerede tilbake. You know? Jeg kan ikke komme av før. Jeg kjørte full speed, Erik. Kommer ikke før. Så fikk jeg pinch nå, vet du. Det er jo... Du tar han. Fuck, jeg glemte at jeg ikke skulle booste han. Wow, Fredrik. Tusen takk. Du burde stoppe installasjonen av CSGO. Hen, du får ekstra buss på høyden. Du sa jeg hen, du får ekstra buss. Jeg sa du hen, du får ekstra buss på høyden. Du sa jeg hen. Nei, jeg sa du. Nei. Det kan være at jeg hørte feil eller du sa feil. Man kan gå inn på swimming og sjekke. Ja, det kan du. Men jeg sa du hen. Ja, det kan være du tenkte at du skulle si det. Nei, men jeg sa det. Ja, når du sier feil så tror du du sier noe. Please! Jeg trodde du var i han der. Hva er du i han? Er det ikke sånn at jeg har ping enn deg? Men du er verre ping enn meg. Du er han. Jeg kan ta han. Er det ikke sånn at jeg ikke har ping enn deg, men du er verre? Hvordan? Jeg var i han. Ja, jeg må bare få meg tilbake. Oi! Ballen er så jævlig tung. Åh, shit, det er jo sånn form for low gravity igjen. Det er jo sånn en ekte basketball, det er jo. Ikke helt. Jeg kan ta den. Men basketball er jo tungere enn normal fotball. Ja, han er tungere, men denne her er på en måte low gravity. Ja. Det er man kan flikke. Åh, skal gå frem. Men jeg tar sånn dominus da. Han kan flikke så jævlig, vet du. Ja. Åh. Du satt inn i hverandre. Nei, jeg kjørte på en der... Han... Jeg kan revert. Han har vært til å gå for ham. Nice. Husk, vi må jo prøve å få meg til MVP, men ok. Ok. Husk å prøve, men... Husk å... Bare...
Men vi burde heller sikre på å vinne. Kan du bare være så god med det? Du har. Eller ikke. Jeg ser ikke du på streamen. Hæ? Ser ikke du på streamen? Jo, men jeg sa at du har den, og så tar du ikke. Nei, for nå jeg fikk jeg jo litt sånn ping. Ja, men... Og så kommer han sånn jævlig rest av. Jeg kan ta den. Ja, det er så godt ikke an å ta den. Ikke passe meg. Vil du bo med meg? Jo, av og til så går det an å ta den, bare vær stille med deg. Hva må du gjøre? Det kunne, hvis, det, to av de målene dine skår er på grunn av at du ikke orker Toren, når jeg har sagt du skal. Ja, du må skille han. What? What? Ja, du skal ikke skille han ut. Dette har du ikke fått det kjernsjen hvis du lever før. Jeg lever, nei, i det du skårer så er jeg ferdig. Og jeg, ja, ja, det er vanskelig å få MVP nå med tapte. Han hadde akkurat sånn bil som meg. En god taste. Det er ikke utsus, det er fucking så forferdelig. Når du driver bare og sier jeg skal MVP, jeg skal MVP. Herregud, det er så forferdelig. Skyld han. Det er et game. Ja, men stopp og mas da, herregud. Mm-hmm. Det er liksom, hvis vi spiller en høy rank, vi spiller sånn diamond noe. Jeg spiller litt så... til cats faktisk. Nei, jeg er diamond i det, så... Ja, men da kan ikke du klage, fordi jeg er ikke diamond enda. Ja, også, det er ikke mye problem. Du vil spille det. Da, også skriver du og sier, åh, gi meg MVP. Du, basically, du vil si en person som er på den ranken i det gameplayet, ikke skal gjøre en shit. Da er det litt vanskelig. Hva er det med sørsene? Det samme. Ah, nei, det blir ikke mye, bare livet. Why? Fordi jeg har ikke lyst til å spille dette. Jeg sa jo det. Jeg kan... Du sa aldri det. Jeg sa jeg blir så med på å spille dette. Er du virkelig gjerne død? Du sa egentlig ikke det. Kan jeg ikke forfitte? Du kan ikke forfitte før det går tid. Men det går ned og banne match da. Ja, men digg ikke. Nice. Nå kan... Nei. Kan du forflytte? De kan vi forflytte. Ja. Hvorfor spiller vi så på en dårlig server? Vi har ikke spillet Europa en gang. Jo. Nei, det har vi ikke. Begge har ikke to dårlige nett nå. Nei, oi! Hvor fikk jeg dårlig nett? Om du spiller på auto matchmaking. Fordi det er ikke lurt å spille på auto. Jo. Det er jo... Nei, fordi det tar an den serveren som passer deg best, og da blir det kan det bli andre server. Men da passer det også best. Jeg føler nei, ikke sånn passer bedre. Kanskje jeg ikke penger, men jeg legger ikke. Jeg legger. Veldig hardt. Men det gjorde du i sted uansett. Nei, men jeg legger veldig hardt nå. Ja. Du, bare en er i bakken i et halvt sekund før han springer for meg. Ja. Inni målet. Åh, oh, jeg så godt prøvd på det. Åh, oh, jeg ble litt redd når du stømpa han. Stopp. Han går ikke foran. What? Ja. What? Han gikk gjennom ballen. For meg gikk han gjennom ballen. Ja, no shit da. Jeg sier det fordi vi er dårlig. Jeg trodde det er sånn at jeg ikke merket til noe. Ja, men det var nå da. Kan vi... Hvorfor er det bare bønn med abandoned match? Hvorfor kan vi ikke... Fordi det tar litt tid. Tar litt tid, ja, men helvete da, hvorfor?
Du sa aldri hvor mye som startet. Nei, jeg sa ikke, jeg ble ikke med. Men... Nei, jeg sa det! Nå må du være stille, det er du som er bare hjernedøv, det er ikke mye problem. Men... Du skjønner hva hjernedøv. Jeg vet ikke, ikke spør meg. Jeg driver å si ting, og du bare sier, å du har sikkert sagt inn i det, å du har sagt feil, herregud. Det er litt irriterende når du sier det sånn. Og så bor man meg. Hvor tid kan man? Åh, da er den endelig. Åh, nesten. Hvor tid kan man? Kan du forfitte? Jeg vil ikke forfitte, men ok. Jeg går nei. Åh. Ja vel. Men du må roe deg litt ned da. Men du er unranked. Ja, men bare... Hæ? Du er unranked. Ja, men for forrige season, du holder samme rank for forrige season. Ja, teknisk sett, ikke.